sikkert fryktelig kaldt. Fryktelig kaldt. Smog. Rana smog, I suppose. Det fryktelig farlig det. Ja, det det. Ja, Bugelsen, det nok deg som må ut på research til Mo i Rana. Undersøk alle muligheter for etablering. Lykke til! Hvorfor måtte det bli meg? Ja, ja, her må jeg cashe ødemarkstillegget fort og prompte, ja. Vi ser det eget. Her bor folk. Små hytter og... Ja, ja, ja. Stakker små. Her må jeg fort hjem. Ja, da, men nei, Turvisen her er på det høyde med det beste i Sibiri, vil jeg tro. Altså, er den elveikjørt til flyplassen? Hvordan er det? Hallo, det er bare et besøk. Er det noen der som ikke har evakuert? Hallo, bagasje til de ankomne passasjerer er kjørt ut på forsiden av bygget, og det er flybussavgang inntil mot sentrum umiddelbart. Takk. Ja, her går du unna, du. Her går du unna. Fortsatt god timing her. Jeg sier der, ja. Small is beautiful. Ja, nei, det er nydelig, får man si. Oi. Ja, nei, se her står skogen, gitt. Rusten og fin. God dag, god dag. Skulle være reservert et værelse, ja. Er det Didrik Bugge Ellefsen? Didrik, ja, det er meg, ja. Skal jeg skrive meg inn her, da? Skal jeg skrive meg inn der, vær så god. Greit, ja. Bugge Ellefsen. Vær så god, velkommen, fjerde etasje. Fjerde etasje, takk for det. Takk. Ja, for si det var livet her også, ja. For si det. God ettermiddag. Ønsker herre noe å bestille? Ja, takk. Jeg skal få en entrecô med bearnés. Og en bakt potet, kanskje? Hva? Ønsker herre noen ting fra vårt spesialmeny? Kanskje en lasagne à la moue, eller en crepe gratinert sådan med spinat? Vi kan i det minste notere en kiroyal til aperitif. Jaha. Og så skal jeg ha en av den de nevnte. Det er en gratinert kreps med spinat. Det skal jeg ha. Madame. Mademoiselle. Oh, ja. Det var da så lite. Oh, nei, ingen falsk beskjedenhet for min skyld, da. Absolutt ikke. Skorpionen din der, eller? Absurd. Det kanskje var kusinen til fru Kvambo. Det kunne jeg liksom se. Bon appétit! Alltid like overraskende når herrer av deres format er så fint spist. Nei, Gitt, dette her lover ikke bra. Bang med deg, din lille tulle. Nei, skal man skrive hjem om dette, så blir det kort beskjed. Det er helt sikkert flimre Ulf med seg. Nei, det er ikke. Jeg må si at en krepp. Krepsekreppen hennes, det var ikke mye mat, altså. Det må da være noe en kar kan sette tennene i her oppe også. Da var med hamburger, da var med litt hamburgers. Hamburgers, burgers, det er tingen. Og så må vi satse litt skikkelig i klesveien og ta det litt ut med gult, kanskje. Hahaha.
Og jeg får to doble hamburgere med pommes frites. Det har vi ikke pommes frites. Nei, men to doble hamburgere. Ja, da må du vente en time. Ok. No. He's looking at you, kid. Thank you.
Ja. God dag. Jeg ser etter et par fjellstøvler jeg, som kan bære meg opp i den frie, friske naturen. Jeg tenker at dere driver mye med det her, vel? Ikke noe problem. Ja, dere har det? Ja, ja, ja. Over hele byen så ser jeg det vrimler med slike plakater som forkynner road racing. Hva i verden er det? Det er motorsykkelløp på asfaltbane. Og? Det i helgen nå skal vi Norgesmesterskap, og det er da den eneste banen i Norge der det går an å kjøre road racing. Så for første gang så blir de samlet i Norge i år. Fy, det er ikke helt min gate det der, men nei. Jeg tror nok jeg tar... Hva størrelse bruker du? I sko 90. Tilsammen, ja. Ja. God dag, ja. Ja, det er ordføreren. Ja da. Sant? Velkommen til Rana. Takk for det. Det er Didrik Bugge Hellefsen her. Jeg er et par minutter forsinket. Ja, det spiller ingen rolle. Uforskammet nydelig vær i Rana. Ja, vi har hatt det slik en måneds tid i år. Ja, Hellefsen, nå håper jeg du har fått et godt grunnlag for å gå videre med prosjektet her i Rana. Så kanskje om en stund så ser jeg deg igjen som ransmann her i kommunen. Lykke til. Takk, adjø, ja. Adjø, adjø. Bakhjulet også. Nei, vent litt. Se på kia. Så virker litt slapp. Kan ikke du gå og sykle oljeplutt? Ok. Sakk. Sånn. Ta den her. Slapp. Så, fiks ferdiggjør. Massevis. Ja, Mona. Ja.
Der er trykkerier. Ja. Oh. Og store overskrifter. Fete typer. Og Mona. Og så grande intervju i Radio Rana. Didrik Bugge Ellefsen på besøk, og du står bak en av de mest interessante og ikke minst storslåtte etableringer som har vært planlagt her faktisk helt siden krigen. Ja, det må være glassklart, men jeg vil bare få understreke i første gang at i vår familie sier vi Didrik. Det er en uartighet på morsiden som vi har gjort Didrik. Til å såre en. Ja. Ja, etableringen kommer til å gå for full kraft. Det dreier seg om en... riktig nok på forsøksbasis for de første årene, men en pomfrit plantasje. Så du vil utnytte spillvarmen da fra en annen bedrift som er her i distriktet, forstår jeg? Ja, det må de gjerne gjøre. Nytt for meg. Ja. Til kjern, skaper dette nye arbeidsplasser her hos oss? Ja, det gjør det. Det vil i første gang skape en 2-3 arbeidsplasser, og som er helt nye. Jeg tror ikke vi har sett noen slike arbeidsplasser her før. Og på lengre sikt så vil vi gå opp igjen, vil vi komme opp igjen, i hvert fall med ekstra hjelp, en 4-5 arbeidsplasser. Altså, vil antall gatekjøkken... Seks. Seks arbeidsplasser, tenker jeg. Seks? Ja. Altså, i julen i alle fall. Antall gatekjøkken, vil de stige i Rana etter at... Ja, det vil vi matche med en større kjede, som skal hette Buggeburger. Buggeburger. Tari. Ut på tur! Severdigheter venter. Ah! Å, vær bekomme! Takk! Oi, tjo! Ja, men vi
Hvilken geiser er det som skuer mitt nakne øye? Ja, det er søv. Tror du nakne sannhet er at du er ikke så fint spist som du ikke har vært? Skal du ha litt mer kaffe? Ja, skal du. Hva er det? Hva er det? Ja. Det er sausen som er god. Ja. Appelsin. Du bare. Litt konjak. Det er godt. Skål. Er du en liten gris? Jeg har flesk nå til å ikke stå der og holde på sausen. Du, nå skal vi høre her. Ja. Nå må du være med oss, altså, for nå har vi funnet på noe veldig artig. Altså, koselig. Jo, det er klart jeg ser med, jeg. Ja, Didrik, han er virkelig grei, altså. Ja, det er sant. Ja, ja, ja. Ja, du må bli med, altså. Ja, da. Bare sett i gang, vi damer. Opps! Det var svært, svært mørkt. Helt mørkt, faktisk. Mine damer, hva er dette? Man blir jo rent engstelig av slik fremferd. Nei, sier jeg. Nei, jeg vil ikke ha. Jeg ønsker. Jeg vil ikke det. Nei! Han er fersk, men hvilken startteknikk? For en startteknikk kan de her nye hodebevegelsene være en ny teknikk som kan bli like effektiv i rådreising som skjøyting i langrennsbordet. Muggelev, teknikk, sakte, men sikkert bak de andre, og stig meter og meter. Båten, legg meter for meter bak deg, og det ser ut som han har stått på en sikker plass for resultatlista. Og det er Rannemus Torsten Karsten, ja det er Torsten Karsten, som er først ut i første sving. Start nummer 63, det er nummer 63 som har fått startproblemer, han må stoppe, er det gasset per husken? Er løpet slutt, det er Ronny Mo med start nummer 63 som står, og her vi har passert av Bugellet på siste rundt for mål. Og da ser vi også at Rannemus har fått i gang svingen igjen. Oi, det kommer til å bli en rivende sluttspurt mellom debutanten Bugellet og den forsluttet ned til Ronny Mo. Ja, nei, det var da ingenting dette, nei da. Ja, og så ga jeg gassen, så sa jeg. Må du kjøre forsiktig? Og så må du se opp ved flykabret da. Ha det. En uberegnelig sjarm omgir dette stedet. Uberegnelig. Ja. Uberegnelig. Jeg har flaksomme vengene, rest i terrengene, prøvd.